enten jeg skal steke litt epler, da tar jeg rett og slett bare eplene og så deler jeg de i to. Skjærer ut litt sånn stilker og sånn. Skjærer jeg de i båter, da deler bare epler rett og slett i åtte. Her kan man velge å skrelle eplene, men man kan også beholde skallet på. Det fungerer også helt fint. Så skal vi da få lov til å, vi skal få stekt eplene litt grann i en stekepanne. Da vil jeg ha litt grann stekeskorpe på eplene før jeg tilsetter sviskene som også skal oppi. Så jeg har litt grann sånn nøytral olje i panna. Legger eplene med snittflaten ned. Ja, vi passer litt på temperaturen nå, at vi ikke får for høy varme, for da kan det fort sukkerstoffene i eplene svi seg veldig, veldig mye. Og det ønsker vi ikke at det skal skje. Jeg skal også ha litt svisker, som jeg sa, til eplene her. Og sviskene som du får kjøpt i pakkene i butikk er gjerne litt harde, sånn at jeg liker å koke de litt først. Så jeg bare har de i kokende vann i ett minutt, cirka, at de får myka opp litt grann. Nå har vi fått litt farge på eplene. Ikke så mye som skal til, men lite grann. Vi ser at vi får en litt sånn fin stekeskorpe på eplene, så snur vi de. Så da passer jeg på å skru litt grann ned, sånn at jeg er sikker på at du får veldig sånn boosting varme fra bunn. Litt grann sitronsaft. Så heller jeg i sukkeret der. Blir det for varmt i panna, tilsett litt mer syrlighet. Så vi har i en liten klatt med smør. Og litt svisker. La vi det her bare få lov til å varme seg godt opp, sånn at sviskene og eplene er varme. Nå smelter smøret sammen med sitron og sukker her, så får vi syrlige, litt søte og feite gode epler.